Han er Norges eneste profesjonelle lommetyv. Geir Hjelten, mine damer og herrer. Det her er brun jakke langt der borte i jakka med søt kone ved siden av. Reis deg opp litt der borte, ja. Sånn, ja. Kom hitover. Vær så snill. God dag. God dag. Stå på den siden her. Navnet her var? Olsson. Og her har vi? Sørensen. Sørensen og Olsson. Ingenting? Bare lommetørkle? Ja. Det kan du få, Hasseling, ikke sant? Det kan du ha. Er det greit? Ja. Men på denne siden her er det ingenting? Ingenting. Absolutt ingenting. Da skal vi snakke litt med den. Men, fint, men det jeg lurte på var... Det er koselig, er det ikke det? Hva? Hyggelig publikum og hyggelig menneske foran kamera og greier. Så det er en tid du ikke har passet veldig godt på, vet du hva det er? Ja. Kommer her. Er det ikke din? Er det ikke din? Ok. Jo, det er din, den der. Hadde du familie med det her? Nei. Nei. Tusen hjertelig takk for at du var her. Men, hallo, hallo. Ta med den, hva? Vær så snill. Vær så god. Tusen takk. Har du alt nå? Har du absolutt alt? Hva med slipset? Ta med det også. Takk skal du ha. Jeg får lyst til å sy en lomme bak her. Bak på ryggen her, for da vil du ikke merke at lommeboka er borte, ikke sant? Ok. I hvert fall var det veldig koselig å ha deg. Har du noen lommene her? Har du noen bukserommene? Nei. Nei. Hvis du holder godt på, hvis du hadde hatt det, et lommetørkle eller sånt, ja. Det hadde du der, hadde du ikke? Ja. Hold på det. Sånn, jeg er sikker på at du ikke mister det i hvert fall. Ok, tusen takk for at du var her, og så får du en stor applaus. Har du alt? Lommeboka, har du alt? Brille har du din? Brille har du? Slips har du? Tusen takk skal du ha. Ikke slipp buksa, pass på buksa. Sånn, ja. Det er en ting du mangler, det er buksaen din. Vær så god, ta med de. Tusen takk skal du ha. Og så hyggelig å ha det her. Hallo. En ting, jeg flater på deg så nøye på, vet du hva klokka er? Vet du hva klokka er? Ta med den også. Ordentlig hyggelig å møte deg. Takk skal du ha. Takk skal dere ha. Takk for deg.